flight armed and cross-checked. Good morning, ladies and gentlemen, from the flight deck, your first officer. Welcome on board. We are descending towards Varnes. Expect to be on the ground in less than 20 minutes. Der er nogle af de ældre FCK-fans, der sikkert kan huske dig fra en fodboldbane. Nu sidder vi her i et cockpit. Hvordan kan det være? Det blev sådan, når jeg sluttede at spille, så ville jeg gøre noget helt andet. Av litt forskjellige årsaker så ble det flyvning på meg. Jeg må jo si at på en dag som i dag så jeg glad for at jeg valgte det her. Flott vær. I dag det fint å være på jobb, så det noe fascinerende med flyvning, og det var artig å prøve det, altså. Det var det. Jeg hadde først bestemt meg bare for å ta privatflysertifikatet, men så synes jeg det var så spennende at jeg tok det videre. Så jeg tok med hele familien og dro til USA og bodde der et år, og tok flyutdannelsen der. Og så kom jeg tilbake etter et år og fikk jobb ganske kjapt. Så jeg har nå vært i jobb i snart 7 år faktisk i lufta. Så det gikk ganske sterkt når jeg først bestemte meg for å gjøre det her. Og nå flyver du rundt i Skandinavien for Norwegian. Hvordan er det? Jo, det er så. Det er kult. Jeg har jo base på Værnes i Trondheim, så vi flyr alt ut derfra. Men vi har mange utenlandsdestinasjoner, blant annet København. Dessverre så får ikke jeg stoppet i København og vært igjen i byen og sett der, men vi har, jeg tror vi var 5 eller 6 ukentlige avganger fra Trondheim til København, så jeg skulle gjerne blitt flinkere til å dra til København og besøke gamle venner. Enjoy the rest of the flight, and we wish you all a pleasant day. Thank you. Perfekt indlæg Niklas Jensen, perfekt første berøring Thomas Thorninger, og det samme må man sige om Harald Bratbak, 1-0 til FC København. Og det var egentlig fortjent nok. Det var noget af det, man havde sludret om i forbindelse med T'en. I Norge er du nok kendt for dine mange år i Rosenborg. Du har også spillet i Celtic med stor succes, men så havde du også et enkelt år i FC København tilbage for 15 år siden. 35 kampe og 15 mål. Hvad husker du fra din tid i København? Jeg husker det var en fantastisk flott tid. Grunnen til at jeg dro fra København igjen var at jeg så at jeg fikk lite spilletid, og jeg skjønte at jeg begynte å nærme meg 30, og skjønte at jeg måtte få spilletid. Så det var grunnen til at jeg dro fra København, men tiden i København var fantastisk. Det som jeg kanskje husker best var at jeg dro jo midtveis i sesongen 0-0-0-1. Så jeg fikk medaljen for seriemesterskapet 0-0-1 i posten. Det var litt spesielt. Det har jeg aldri fått før, så det var kanskje en av de tingene som jeg husker veldig godt. Mitt aller beste minne, det må være seriemesterskapet, selvfølgelig. Jeg har vært så heldig å bli seriemester i 3 forskjellige land. Det er veldig gøy. Men fremfor alt så fikk jeg veldig god kontakt med enkelte av spillerne i FCK. Har faktisk støtt hatt besøk av både Kristian Lønstrup og hans eksfru. De har vært hos oss på forskjellige fødselsdager i de siste årene, så det er litt artig å holde kontakt med gamle venner. I fotball så handler det om å ta store sjanser. Her skal vi ha minst mulig sjanse. Vi skal ha ting sikkert. Så det er den store forskjellen, men det er jo et samspill mellom oss i cockpit, og også dem bak i kabinen, så det å spille på lag med hverandre og gjøre hverandre god, det er jo en god sammenligning, men der stopper det nok også. Fodboldspillere træner jo hver dag for å bli bedre. Hvordan holder du formen ved lige som pilot? Ja, vi på en dag som det her, som forhåpentligvis ingenting skjer, så er det veldig lett å være pilot, standard alt vi gjør, og vi holder oss til sjekklista, og prosedyrene vi gjør er veldig, veldig planlagt. Men vi er i simulator minst 3 ganger i året, og da trener vi på situasjoner som er type nødsituasjoner, motorbortfall, trykkfall i kabinen, elektriske problemer, alt som vi kan tenkes å få. Så vi er godt forberedt hvis ting skulle skje. Når du er gammel angriber, er du lige så skarp til at ramme landingsbanen, som du var til at ramme målet? Jeg håber det. Jeg har ikke bommet enda, så jeg har 100% uttelling så langt.
100, 50, 40, 30, 20, 10. En liten drøm etter hvert da, å fly større fly og få lov til å fly Boeing 737, det er et kult redskap å dra rundt på. I fødderne så han kan ha det borten. Så summer. Og det egentlig kommer godt bak. Og 1-0 til FC København. Når det var masse folk, masse tilskuere i parken, så var det god stemning. Så det var selvfølgelig morsomt å spille de største kampene med spesielt mot Brøndby da. Det var jo skikkelig lokaloppgjør, og det var gøy. Skulle gjerne spilt lenger, ikke FCK, men det ble ikke så. Jeg har ikke skårt for Celtic mot Rangers, men det var bra å få skår for FCK mot Brøndby. Jeg har også skåret i lokaloppgjør i Norge for Rosenborg mot Molde, så sånne skåringer er viktige å få med seg. Du startet faktisk din FCK-karriere med et hat-trick i en kamp mot Vejle, som FCK vant med 7-2 på udebane. Det var på udebane, ja, det stemmer det. Det var en hyggelig tur hjem, husker jeg på, i bussen. Det var, og da husker jeg også på at Thomas Tårninger spilte veldig godt. Han spilte høyre kant, tror jeg. Ja. Når du sier det, men jeg kan ikke huske at jeg gjorde det. Jeg gjorde så mange hat-trick, så det er ikke lett å huske. Der ja. Ok, flaks. Oi, det er tur. Det er Vejle. Oi, oi, oi. Ja, det... Det første mål. Det er ditt første, ja? Ja. Ja, det var ikke så verst. Han så jo sterk ut den her, altså. Ser ut som en god spiller. Bestemt person, veldig sterk personlighet og passet jo godt inn i klubben som spiller og også passet godt inn i klubben som trener. Og det er jo gøy å se at Ståle fortsatt er der. Så den dagen jeg bestemmer meg for å bli trener igjen, så skal også jeg komme til FCK og bli manager der. Det blir din neste liv. I min neste liv. Så har jeg en ekstra ting til dig. Ja. Jeg ved ikke om der er plads til at åbne den her, men en gave. Okay. Jo, men det må vi se på. Nå er jeg litt spent. En poster. Et nakenbilde fra 15 år tilbake. Ja. Ja, det var jo kult da. Den skal rammes inn, det kan jeg love. Helt sikkert. Tusen takk. Som supportere av FCK så er det bare å fortsette å støtte klubben. Supporterne er den viktigste kilden til inspirasjon for spillerne. Og fortsette å støtte klubben. Og jeg skal gjøre mitt for å støtte klubben så godt jeg kan fra det høye nord. Tusen takk. Kampen sparkes i gang af Unibet.